Sam, der. Jeg har min første videoblogg nå, og håper ingen stygge kommentarer under denne videoen. Jeg kan være så god for å gjøre det, men jeg svarer ikke på denne kommentaren. Men i hvert fall, dette er min første utblogging. Jeg har akkurat stått opp nesten, så jeg ser kjempe rar ut. Men i hvert fall, jeg skal legge ut videoer om bloggen min, bloggkonkurranser, og kanskje der hvor dere synger, og litt sånn forskjellig. Håper dere kommer til å følge med. Ha det!